Kjære landsmøte. I Akershus så bygges det som aldri før. SSB sier at vi innen de neste 15 årene kan forvente at det skal flytte 185 000 folk til Akershus. Om det skal være en sannhet eller ikke, det kan man diskutere. Men uansett så fordrer dette boliger, skoler og annen infrastruktur. Selv om det i dag bygges mer og mer, så er det færre og færre som søker yrkesfag, og spesielt da innenfor bygg og anlegg. Dette det er utrolig viktig at denne kunnskapen i vårt samfunn ikke blir borte. I Akershus er det nå mange partier som har skjønt dette og har fått øynene opp for yrkesfag og snakker veldig varmt om at det er viktig at unge søkere søker yrkesfag. Dette gleder jo selvfølgelig også i Akershus Senterparti, fordi vi har vært opptatt av dette i mange år. Det som skiller oss fra de andre partiene er at vi ser utfordringen for de unge som søker. Det er færre og færre muligheter til at de har en reell mulighet til å skaffe seg jobb. Stat og kommune, som store aktører innenfor bygg- og anleggsbransjen, må stille krav til bedrifter om læringer i byggeprosjekter. Og i og med at vi stadig har en økende eldre befolkning, har vi et sterkt behov for flere unge som tar yrkesfagutdanning innenfor helse og omsorg. Det må være lærlingeplass til, og det må være en jobb de kan leve av. Derfor må vi redusere ufrivillig deltid. For at vi skal få unge til å søke yrkesfag, og at det skal være attraktivt for at de skal søke, må vi ha noen konkrete tiltak. Det er mange tiltak, men jeg vil nevne en bedre rådgivningstjeneste i skolen, og mer praktisk rettet utdanning. Så skal jeg bare dra en liten historie før jeg er ferdig. Sist gang jeg var i Rogaland, så tilbrakte jeg den tida på en sykkel fra Egersund til Sandnes. Om det var behagelig eller ikke, det kan man diskutere. Men vi syklet forbi en god del tilskuere. Og det som jeg husker best fra den turen, var et skilt i en oppoverbakke hvor det sto, og nå må dere fra Rogaland bare beklage meg, men han bag det slid mer, sto det. Halvt minutt. Og det er litt sånn jeg føler nå. Det er en del som sliter. Vi er i medvind, og det er litt ålreit, synes jeg. Og dette kommer til å bli en så bra høst. Takk for meg. Da er det Magnus Myrvold som er nummer 263, deretter nummer 116, Anne Nora Oma Dale.